I begynnelsen av 1960-årene kom det en indisk guru flagrende til Oslo. Han holdt meditasjonskurser, og jeg meldte meg som elev. Livet gikk i kryss. Jeg var kommet til veiens ende. Jeg mestret ikke lenger situasjonen som hjemmeværende lykkelig mor i en familie, og grublende filosofisk forfatter og journalist. Jeg var fullstendig utslitt. Jeg trengte stillhet, hvile. Jeg kjente ikke noen som hadde vært elev hos Maharishien, men hadde vært interessert i indisk tankegang fra jeg var ganske ung. Det var kommet bøker om en hellig elendighet. For oss i Vesten var Østen et tankekors. Jeg var forundret over å lese om en nasjon, den indiske, som var mer opptatt av sjelens frelse enn av mat til kroppen og tak over hodet. Det ble sagt at målet for disse menneskene var å nå nirvana gjennom kamp i en rekke liv, reinkarnasjon, og at faste og renselser og fornektelse av materien ville bringe dem dit til slutt. Jeg visste at et vanlig kristent menneske forklarte nirvana som en tilstand av intethet. Målet var at sjelen skulle oppslukes av det store intet og utslettes for bestandig. I Østens religioner fantes egentlig ingen gud, bare en mengde guder, avguder, ble det sagt. Du kom ikke til himmelen, du ble bare borte. Det fantes ingen frelser og ingen barmhjertighet. Ikke som hos oss, i vår religion. Jeg meldte meg på et kurs og skjønte at det var feil. Vesten underkjente Østens religioner. De forsto ikke tankegangen og selve verdensbildet. Allerede starten på meditasjonskurset krevde seremonier som bød meg imot. Jeg var egentlig veldig skeptisk til all religiøsitet, som jeg fikk nok av alt da jeg ble konfirmert. Jeg trengte bare en form for avspenning rent teknisk, og hadde hørt at yoga kunne ha en virkning. Efter en innledende orientering møtte jeg opp med frukt, blomst og lommetørkle. Dette var en slags offre før selve innføringen, som viste det seg ble fulgt av et indisk dikt. Det lille mantraordet lærte jeg å håndtere av en stillferdig og fornuftig norsk lærerinne. Så ble jeg etterlatt alene en liten stund for å prøve ut teknikken. Jeg ble helt forskrekket. Alle de kjære gamle sorgene mine forsvant. Dette som var meg selv, depresjonen og trettheten. Jeg ble plutselig lykkelig. Innerst i meg selv fantes det en stillhet og et indre lys. Virkningen fortok seg da jeg var kommet hjem, men jeg visste at jeg ville fortsette med teknikken. Jeg trengte denne roen, og allikevel. Vi var en 10-12 nordmenn som fulgte kurset mitt, og etter noen dager møttes vi igjen og mediterte sammen. Da kjente jeg det på nytt. Stillheten og roen og det indre lyset. Denne gangen i et samspill med andre mennesker. Det var som det var en kraft i rommet. Som om vi var i den samme bølgen som en samlet bevegelse. Da meditasjonen sluttet og vi var tilbake i nuet, studerte jeg menneskene rundt meg. Jeg husket dem da de kom. De hadde vært grå og trette. Etter meditasjonen satt de der og lyste. Det riktig skinte av dem. De ble spurt om de merket forskjell på sin egen tilstand. Det benektet de aller fleste. Men jeg så det jo. Disse folkene var blitt lurt. Jeg ble bekymret for det vesterlandske mennesket. Jeg ble redd for at vi kunne forsvinne helt til en hellig fjelltopp og bli sittende der og tindre. Meditasjonen ble min hemmelige last. Andre slappet av med sin rødvin. Jeg satt og mediterte. Oppskriften lød på å meditere i 20 minutter. Jeg klarte meg med 5. Jeg tålte ikke mer. Ikke til å begynne med. Det virket inn på alt. Det forandret meg selv og verden. Jeg begynte å protestere, også mot forbilder som hadde imponert meg, som min svigerfar, en kjent personlighet. Det var han som hjalp meg å få utgitt min første bok. Han var en venn av Arnulf Øverland, Sigurd Hoel. Å være forfatter hadde vist seg å være farlig. Man gikk ned i sitt eget jeg, og nå hadde det ført meg hit. Jeg begynte å lese Den opphøyde sang, Bhagavad Gita,
et gammelt hellig skrift. Det var dette skriftet den indiske guruen støttet seg til og fremla som læresetninger. I den norske kretsen rundt ham ble det sitert i tide og utide som noe man måtte lystre, men jeg hadde aldri hørt med i denne kretsen. Jeg hadde meditert ganske på egen hånd. Jeg ønsket meg ikke noen guru, men en metode. Gi meg et fast punkt, og jeg skal rokke verden, sa en gang en filosof. I løpet av 4 år ble selve virkeligheten forandret for meg. Jeg tålte etter hvert å meditere lenger, og jeg fant en ny retning for livet mitt. Jeg oppdaget hva jeg var kommet hit for å gjøre, hva jeg skulle bruke selve forfatterskapet til. Jeg skulle begi meg ut på reise i historien, fra kristendommens fødsel til Romerrikets fall, og videre til korstogstiden og til renessansen. Den ene romanen skulle avløse den andre. Og som en rød tråd løp vår egen kulturs mystikk, den som går igjen overalt og til alle tider, den som innerst inne er selve livets vesen, både i øst og vest, men underkjent her hos oss. Etter 4 år ble jeg oppringt av lederen for den norske kretsen rundt Maharishi. Han ville at jeg skulle oversette den delen av Bhagavad Gita som Maharishi brukte i undervisningen. Den forelå på engelsk. Det dreide seg bare om kapittel 1-6. Jeg syntes i grunnen at jeg skyldte guruen dette. Han hadde jo, denne teknikken hans hadde jo forandret livet mitt. Mantra-meditasjon hadde endret alt, og jeg var vant til å arbeide som oversetter. En oversetter må først og fremst skjønne norsk, hvordan ordene virker inn i norske hjerter. Jeg satset all min kunnskap på dette området, men bestillerne likte ikke verket. De syntes det var for muntlig eller for lite hellig, og valgte en komité som skulle rette på det. Det fant jeg meg ikke i, og trakk meg fra oppgaven, men hjalp dem i stedet med å lage et lite blad. Også dette bladet oppga jeg etter hvert. Vi var for uenige i hvordan det skulle se ut. Men selve meditasjonsmetoden var alltid bra nok, og man kunne bruke den ganske for seg selv, og ikke tilhøre noen flokk, noen menighet. 2 ganger i døgnet unnslapp jeg verdens jammer. I forfatterkretser, nesten helt uutholdelig med sine ML-tider, Mao-dyrking og kuppforsøk. I 1971, da alle forfattere som syntes de var noe, med iver og interesse fordypet seg i den kinesiske formann Maos lille røde bok, fikk jeg utgitt min lille vite. Bhagavad Gita, den opphøyde sang, forkortet og oversatt av Sissel Lange Nilsen, innbundet i hvitt, og ikke bare basert på det Maharishi brukte, men også på andres mer omfattende utgaver, som den danske Tuxens og Esrada Krishnans, begge eldre enn Maharishis. Den første utgaven ligger ennå ved siden av meg, en hendig liten bok til å ha i vesken. Den ble utgitt på Olaf Nordlys forlag i en serie småbøker som het Tanker. Det kom ingen nye opplag. Etter 40 år er mitt eksemplar helt utslitt. Jeg leser fortsatt i det. Bhagavad Gita, den opphøyde sang, blir ansett som et av verdens fremste dikterverker. Det ble kjent i Vesten for å ha gjort inntrykk på tyske diktere i det 19. århundre. De følte seg beslektet med ånden i dette verket, som antagelig ble skrevet 3 århundrer før Kristi fødsel. Ytre sett forteller det om en slektstragedie. 2 slektsgrener står mot hverandre på slagmarken. Hæren er oppstilt, kampsignalene gjaller. Det skal bli et slag som vil vare i 18 døgn. Da er begge de 2 hærene nedkjempet, og hele Bharata-slekten nesten utradert. Arjuna er den fremste av bueskytterne på Kurunes parti. Hans vognfører heter Krishna. Men hvem er denne Krishna? Han avslører etter hvert at han er guden Brahman i menneskeskikkelse. Bhagavad Gita er formet som en beretning rettet til den blinde kongen Dhritarashtra, som Arjuna skal kjempe for, men krigeren senker buen før slaget er begynt,
ville han ikke slåss. Nei, han forstår med ett at det er sin egen slekt, sine egne brødre han skal slå ihjel. Han tilhører krigerstanden, han er født i kriger, og han kan ikke lenger krige. I et eldgammelt indisk dikt stilles mennesket overfor et pasifistisk tema. Hva er et menneske? Hvem styrer våre skritt? Kan man gripe til vold for å kjempe mot det onde, selv om det nå vil bre seg og skade et helt folk? Eller, som det senere er blitt formulert i vår egen kulturkrets, kan hensikten hellige middelet? Hva er ondt og godt? Hvordan fungerer livet? Vognføreren Krishna har sine egne svar. Også for mange mennesker i vår egen tid er Bhagavad Gita blitt som en åpenbaring. Her hos oss i vest er materialismen satt i høysete og tegner et verdensbilde der livet er uten mening og uten forpliktelser til annet enn å leve på hyggeligst mulig måte. Det finnes ikke noe før og etter dette, ikke noe under eller over og bakenfor, ikke noe hellig, ikke noen sjel, ja, et menneske har knapt nok et eget sinn. Ikke lenge siden leste jeg i avisen at en enfoldig mann som påstod at han snakket direkte med Gud, og også med sin døde bror og en skytsengel, ble stemplet som schizofren. Han skulle hentes og tvangsmedisineres. Han ble hentet av politiet, og i desperasjon da han ville forsvare seg mot å miste sitt verdensbilde, slo han ned den mannen som kom for å ta med seg. I Bhagavad Gita står begge herrene oppstilt på en slette, rettferdighetens mark. To slektsgreners beste menn skal kjempe mot hverandre og henholdsvis angripe eller forsvare en dårlig hersker. Vi som vokste opp under en verdenskrig kjenner dette bildet. Da Norge ble angrepet av Hitlers tyske tropper, grep selv pasifistene til våpen og rykket ut med kniver og høygafler. Midt i verdenskrigen satt vi barn og skrev, vi bøyet norske verb, og lærte oss å skrive dikt og skolestiler som handlet om landet vårt, som det var vi som eide, og ikke fienden. Krigeren Arjuna ber vognføreren Krishna stanse vognen mellom de to herrene i tomrommet midt på sletten, før kampen er begynt. Han er overveldet av medlidenhet. Hvorfor skulle jeg, sier han, kjempe for en seier eller et kongerik eller et fortsatt liv når hele slekten min er her på slagmarken, fordelt på begge hærer, hvis alle ligger døde? Lemmene mine svikter, munnen min blir tørr, kroppen skjelver og hårene reiser seg. Buen faller ut av hånden på meg, jeg kan ikke holde meg oppreist, det svimler for meg. Hvordan skal vi kunne bli lykkelige etter å ha drept hele vårt eget folk? Selv om de fordi de er omtåket av begjær, ikke ser noe galt i å ødelegge familien, eller noen synd i å forråde venner. Med slekten tilintetgjort går slektens lov til grunne. Og er lovene tapt, overtar lovløsheten. Det ville være bedre for meg å bli drept i slaget av Dhritarashtras sønner, uten motstand og våpenløs. Vognføreren hans Krishna, som er guden Brahman, svarer. Hvordan kan Arjuna vise seg så motløs? Det gir ham hverken ære eller en vei til himmelen. Reis deg, sier han, du fienders bekjemper. Men Arjuna nekter. Han vil ikke skyte menn som han alltid har ansett som vise lærere. Han kaller Krishna drapsmann og forstår ikke lenger den oppgaven han har gitt ham, men blir sittende tverr og taus. Da sier guden Krishna. Den virkelig vise sørger hverken over levende eller døde. Det var aldri en tid da jeg ikke var til, eller du, eller disse menneskenes herskere. Det vil heller ikke komme noen tid da vi alle opphører å være. Etter sin egen barndom, ungdom og alderdom går den som bor i legeme over i en annen kropp. Materien er flyktig. Forbindelsen med den skaper både kulde og varme, både glede og smerte. La det ikke forstyrre. Møte med samme sinn. Legeme har en ende, men den som bor der er evig. Han kan aldri drepe noen eller selv bli drept. Som et menneske kaster av seg de utslitte klærne sine for å ta på seg nye, slik kaster også den som bor i legeme utslitte legemer av seg for å ta på seg nye.
Viss er døden for den som er født, og fødselen for den døde. Sørg da ikke over det uunngåelige. Selv med din oppgave må du ikke vakle, for ingenting er bedre for krigeren enn en kamp, når denne kampen svarer til hans bestemmelse. Lykkelig den kriger som finner sin rette strid, den som er pålagt ham som en forpliktelse. Krishna fortsetter og forklarer Arjuna alt. Rundt dem er tiden frosset. Ingenting rører på seg. Læreren og eleven har unnsluppet selve tiden og kan fordype seg. Det er et hellig bilde. Når et menneske, sier Krishna, har vunnet sinnets ro i glede som i smerte, i vinning som i tap, da kan det kjempe uten å pådra seg noen synd. Det er befridd for konsekvensene av sin handling. Dette punktet når man ved å praktisere yoga, som er basert på dharma, den fastlagte verdensorden. Denne ordenen er i seg selv moralsk, og når man forstår den, blir man befridd for angst. Det målrettede sinnet blir da bare rettet mot ett. Et ubesluttsomt sinn er splittet og skiftende. Noen tror det er nok å følge skrevne regler. Vedaene kan fortelle om tre systemer, men Krishna ber Arjuna fri seg fra dem alle. Vær sterk i din renhet og uavhengig av eiendeler, sier han, og bare styrt av ditt høyre selv. Når du har vunnet den sanne erkjennelse, er alle vedaene til like liten nytte som en brønn på et sted der vannet strømmer fritt inn fra alle sider. Du har makt over en handling, men ikke over frukten av den. Du skal ikke handle for å få belønning for det. Det mennesket som forstår, hviler i seg selv og er urokket midt i sorgen og blant gledene uten lengsel. Han lar seg hverken binde mer eller frastøtte. Denne freden er slutten på alle ens lidelser. Slik som vannene faller til ro i havet, slik finner den hvis ønsker faller til ro fred. Men hva, sier Arjuna, kjennetegner et menneske med sikker erkjennelse, en som er ett med selvet? Krishna svarer at han hviler i seg selv, ved sitt høyre selv alene, og er urokket midt i sorgen, og blant gledene uten lengsel, uten tilknytning, angst og sinne. Den som behersker seg selv, den som ferdes blant sansobjekter uten hverken å la seg binde eller frastøte, han har funnet fred. Denne freden vil være slutten på alle ens lidelser. Den hvis tanke er falt til ro, vinner sikker erkjennelse. Den hvis tanke ikke er trenet, finner ikke fred. Og hvor finner den fredløse lykke? Det er to veier å gå for å nå til det høyeste. Det er erkjennelsens vei for den innadvendte, og handlingens vei for handlingsmennesket. Men du blir ikke fri for å handle selv om du avstår fra det. Og du blir ikke fullkommen bare ved å forsake alt. For ingen kan leve uten å utføre handlinger. Det er naturen selv som driver en til å handle. Uten handlinger ville kroppen dø. Og den som sitter og holder sansene sine i tømme, og samtidig tenker på sanseobjektene, er en hykler. Men den som har sansene sine under kontroll og følger handlingens vei uten å la seg binde, han står høyere. Den gode handlingen som utvikler menneskesjelen er et offer til gudene. Den som på denne måten har funnet frem til det høyeste og bare gleder seg sammen med sitt selv, med sin ånd alene, har ikke mer å vinne. Han er ikke avhengig av noe levende vesen, men han skal fortsatt handle for verdens skyld. Han skal være et forbilde for andre mennesker. Men hva, spør Arjuna, får allikevel mennesket til å synde som det blir drevet til det? Det er begjær og sinne, født av den lidenskapens kraft som fortærer alt, den ondeste, svarer Krishna. Det er den som er selve fienden her på jorden. Visdommen blir tilslørt av begjæret, som er en umettelig flamme, den vises evige fiende. Når du har fått sansene dine under kontroll, kasta av deg dette onde, som tilintetgjør erkjennelse og viten. Krishna utpeker altså lidenskap og sinne som menneskets dødssynder. For å beskytte de rettferdige og ødelegge de onde, sier han, lar jeg meg føde inn i hver verdensalder. Min fødsel og virksomhet er guddommelig. Som menneskene søker meg,
Slik vil jeg elske dem. Alle steder følger mennesker mine spor. Den som erkjenner dette, vil ikke bli gjenfødt. Hvis du ærer dem som har erkjennelse, vil disse vise menn som har sett sannheten, lære deg å erkjenne. Og når du har lært det, blir du aldri mer villedet. Da vil du se alle skapninger i deg selv, og også i meg. Og om du så var den mest syndige av alle syndere, vil du løfte deg over det onde og gli vekk på erkjennelsens flåte. I dem, hvis uvitenhet er tilintetgjort av visdom, vil visdommen som solen lyse på det som overgår den. I en lærd og ydmyk bramin, i en ku, i en elefant, i en hund og selv i en som har tapt sin kaste, vil den innvide se det samme. Selv her i dette liv blir universet beseiret av dem som har vunnet likevekt. Og hvordan vil det gå med det mennesket som tror, men ikke lenger følger yogiens vei, spør Arjuna. Når han har forvillet seg på sin vei til det evige, går han da til grunne som en splittet sky? Nei, svarer Krishna, han vil ikke gå til grunne, hverken i denne verden eller den neste. Ingen som handler rettskaffent vil vandre ulykkens vei. Når han har nådd de rettferdiges verdener og oppholder seg der uendelig mange år, vil han bli født på ny i en ren og lykkelig slekt, eller i en yogislekt som er benådet med visdom. Der vil han gå inn i det samme bevissthetsstadiet som han nådde i sitt forrige legeme, og arbeide videre for å bli fullkommen. Selv den som er ny i yoga, når lenger enn vedaene. Så vil jeg unne meg å ta med hans skildring av Gud slik som han viser seg for ham. O du lotusøyde, sier Arjuna. Jeg har hørt i detalj om tingenes fødsel og undergang, og også om din uforgjengelige storhet, og nå ønsker jeg å se deg i din guddommelige skikkelse. Kanskje er det en uhørt bønn, men vognføreren Krishna, guden Brahman og altets herre, svarer sin elev. Sku da alle mine former, hundrevis av dem, tusener av dem, alle forskjellige og guddommelige i skiftende farger og skikkelser. Se her i dag hele universet, bevegelig og ubevegelig, og hva du ellers ønsker å se, forenet i mitt legeme. Men du kan ikke se meg med ditt menneskeøye. Jeg vil skjenke deg det overnaturlige øyet. Og så viste han seg i sin aller høyeste form. Og Arjuna, som var en mester i yoga, så nå det høyeste vesen, med mange munner og øyne, vidunderlige syner, guddommelige smykker og med mange guddommelige løftete våpen. Han så ham iført gudenes kranser og kledninger, med gudenes salver og parfymer, skapt av alle undere, strålende og uendelig, med det lysende ansiktet vendt mot alt. Hvis lyset fra tusen soler flammet samtidig opp på himmelen, ville det ligne glansen fra det høyeste vesen. Hele universet var samlet i en eneste i legeme til gudenes gud. Håret reiste seg, og han foldet hendene slått av undring og bøyde hodet for Herren, og Arjuna sa, «I ditt legeme, Gud, ser jeg alle guder og alle de forskjellige skapningene skarer, Brahman, Herren, sittende på lotustronen, og alle vise menn og himmelske nagar. Jeg ser deg med din krone, køllen og diskosen, glødende overalt som en form av lys, vanskelig å skjelne, omgitt på alle sider av lys fra flammende ilder og soler, uforlignelig. Du er det uforgjengelige, tilværelsens høyeste, på deg hviler universet, du er det første vesen. Jeg ser deg som en som er uten begynnelse, uten midte og ende, med ubegrenset styrke, med talløse armer, med måne og sol som øyne, med ansikt som en ild som gløder i universet. Ved syn av din veldige skikkelse skjelver hele verden, og også jeg. Når jeg ser deg berøre himmelen og flamme med mange farver, med munnene hvitt åpne og store glødende øyne, skjelver sjelen i angst, og jeg finner hverken styrke eller fred. Jeg ser alle sønnene til Dhritarashtra sammen med kongenes skarer styrte inn i dine fryktelige munner, som er tidens fortærende flammer, og mister retningen, som øl haster inn i den lysende ilden for å gå til grunne der, slik haster disse mennene inn i dine munner til sin undergang.
Det var den skildringen. Og så forteller Krishna, som da har beroliget Arjuna til slutt. Hvor er egentlig det blitt da? Han beroliger ham. Nei. Ja, nå forteller Krishna eleven sin hemmeligheten om guden Brahmans innerste vesen. Hans lavere natur er delt i 8 deler. Jorden, vannet, ilden, vinden, rommet, tanken, forstanden og bevisstheten om selvet. Men han har også en høyere natur, den ånden som opprettholder verden. Verden oppstår av ham og synker tilbake i ham. Hele verden er festet i ham som en perlerad til en snor. Han er smaken i vannet, han er glansen i måne og sol, stavelsen om i alle vedar, lyden i rommet, manndomskraften i mennene. Han er de mektiges kraft hvis den er fri for begjær. Han er den attråd som ikke strider mot det rette. Til ham søker ikke de onde for blinde eller dårlige menneskene. De søker tilflukt i sin demoniske natur. De gode menneskene som søker ham er av 4 slag. Den som er i nød, den som lengter etter erkjennelse, den som søker det nyttige og den vise. Brahmans dag varer i 1000 verdensaldre, og natten er 1000 verdensaldre lang. Når dagen kommer, stiger alle de åpenbarte tingene frem av de ikke åpenbarte, og når natten kommer, blir de sinket ned igjen i det samme. Men bak dette ikke åpenbarte finnes det enda en ikke åpenbart evig væren som ikke går til grunne, selv når alt annet går til grunne. Dette er den uforgjengelige. Vit, sier Krishna, at som den veldige vind beveger seg i alle retninger, og allikevel er i rommet, slik er også alle ting i meg. Han understreker igjen at han er denne verdens stamfar. Han er både dens far og mor, udødeligheten og døden. Selv en meget ond mann som tilber meg i en givenhet, må regnes som rettferdig, fordi han gjorde det rette valget, sier han. Han vil snart bli en rettferdig sjel og få varig fred. Den som elsker meg vil aldri gå til grunne. Men hvordan skal jeg da kjenne deg, spør Arjuna. Jeg er det selv som bor i alle menneskers hjerte. Nå skal vi ha frem i slutten her, ja. Så sier han da at han ber Herren etter den skrekkelige skildringen ha barmhjertighet med ham, for han ønsker å erkjenne ham igjen som den opprinnelige ene. Han forstår ikke hva han gjør. Og da svarer Herren ham, jeg er tiden som er moden nå og ødelegger verden og undertvinger den. Selv uten din medvirkning vil krigerne som står oppstilt i de 2 hærene opphøre å være. Reis deg og vinn ære. Ved å slå dine fiender, vinn ditt kongedømme. De er slått alt av meg alene. Men Arjuna er fremdeles fylt av angst, og Herren viser seg for ham i sin gamle, fredelige skikkelse, med kronen, køllen og diskosen i hånden. Og til slutt avslører han hemmeligheten om mennesket. Her presenterer han sin form for treenighet, men på en litt annen måte enn kristne mennesker er vant til. Krishna sier at de 3 grunnleggende egenskapene til et menneske er godhet, lidenskap og sløvhet. Disse 3 skal holdes i balanse. Hvis den ene av dem blir mindre, øker de 2 andre. Mennesket vil kjenne dem bryte inni seg, valget, kampene mellom dem. Det er dette som utgjør livet. Nå kan dere prøve å bruke dette regnestykket. Hvis begjæret øker, avtar sløvhet, men også godhet. Og hvis sløvheten øker, avtar både begjær og godhet. I denne sløve tilstanden lever svært mange mennesker. Men hvis godheten øker, avtar både begjær og sløvhet. En slik praktisk treenighet er tilværelsens utfordring, overlevert til deg fra en ukjent dikter, verdensdikteren, 3 århundrer før Kristi fødsel. Bare prøv det selv, du får litt et basketak. Det er vanskeligst å oppnå og holde på, er utvilsomt den tilstanden hvor godheten øker
og lidenskapen avtar, og du blir et mer våkent menneske. Har du nå hørt etter med oppmerksomhet, spør Krishna. Er forvirringen som ble skapt av uvitenhet borte? Og Arjuna svarer, den er tilintetgjort. Jeg står fast med min tvil fordrevet. Jeg skal handle på ditt bud. Og da vil jeg bare si at jeg tok på meg det å snakke her som en ren misforståelse. Jeg snakker aldri mer i noe sted. Som alle oss gamle så er jeg opptatt av å oppdage hvem jeg har vært og bli forbløffet. Og nå er jeg meg selv, kan du si. Men jeg har gjort som Arjuna. Jeg har handlet etter hans bud. Tusen takk.